最累可能是 boss。我后头给说这内算之类的，来，开始。得给我说，你是最后一个。巴拉巴拉巴拉巴拉。Я говорю, я говорю, я на все месте. Я говорю, на трофе Hangon Forest. Tänker du bli en sån som han? Nej, ja, men det går egentlig litt ur. Jeg tror jeg i syvende, i hvert fall jeg har hørt. Nei, sist jeg snakket med, det var jo i god uke. Og da ga det seg at skolen var slår. Jo, det stemmer sikkert det. Nei, det er gidder jeg ikke mer. Vi må stikke til skogen og finne ut hvem som var drept. Hvor er det her? Hvor er det? Jeg blir med. Ferdig! Gå! Politiet er klinge! Gå og sikre området! Oi, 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 gutta. Hva er det dere gjør her? Dette er åstedet for et mord. Ja? Ja, hva beskriver for meg? Ja, hun er 60 høy. Har gult hår, søskenritt i, og blå øya. Ja, men vet dere hva? Dere bør dra hjem til en av dere, så dere bør vente der. Ja, greit. Ja, vi drar hjem til dere. Ja. Skal jeg finne ut av dere motherfuckings mysterium her? Skulle jeg finne ut hva morderen er. Hva? Vent litt her.